Halla, YouTube! Velkommen til en vlogg med Pato! Og dette er bare en liten vlogg som sier hvor jeg skal gjøre det fremover. Og der kan jeg bare gå rett på start med noe. Jeg kommer til å game GTA 5, altså. Etter hvert så blir det sikkert GTA 6, og så Minecraft. Jeg kommer til å starte en Minecraft-serie. Og så kanskje... Ja, Call of Duty. Men dere kan vel si hvor langt spill jeg kommer til å spille. Dette var bare en bitter liten... Eller, jeg er ikke ferdig enda. Men jeg utfordrer dere til å ete chili. Chilipepper. Skal du da? Slik her. Jeg vet ikke om dere ser det så veldig, men... Sånn. Chili. Jeg utfordrer dere som har sett denne videoen her. Jeg utfordrer dere til å ete en hel chila. Chili. Men dette var bare en liten vlogg som informerte hva jeg kommer til å gjøre utover. Bare så dere vet, vi kommer til å legge ut mye tull. Ja, vi kommer til å legge ut mye tull nå da, men... Men det er ikke sikkert det blir så veldig mange videoer for jeg har så lite lagringsplass, for jeg filmer meg en iPad. Dere kan få se at vi har et glas her, skal du da. Ja, dere kan se det. Jeg filmer meg en iPad, så... Jeg har ikke så mye lagringsplass, men får det kanskje i dag, eller i morgen, eller etter hvert. Men det blir ikke så veldig mye mange videoer. Dette var bare en liten vlogg for å informere hvordan jeg kommer til å se. Nå skal dere få se hvor fint det er ute her. Bare så dere vet at jeg bor i Stavdalen. Stavdalen 152, eller Stavdalsvegen 152, eller... Nei. Glem det. Bare se utover her. Se hvor fint da. Sol og alt, vet du. Og jeg sitter inne og gamer og filmer på YouTube. Ja, dette var bare en liten vlogg som jeg har sagt 1000 ganger nå. Hei, det er jo... Hæ? Jo.